God morgen, mine venner. Jeg har på NRK radio her, på nettet. Jeg hører litt av statsministerens nyttårstale. Hørte den i går også. Det var elendige greier, altså. Altså, her begynner talen sin med å rose private initiativ. Folk som satser på å starte en egen bedrift og starte noe som har verdi for hele Norge. Men vi vet jo at det der er noe forbannet faenskap. Hun mener det ikke engang. Dere husker denne her, ikke? Nei, politikerne kan vi ikke stole på. Altså, når vi etablerte Norges beste TV-selskap, så kom politikerne og tok det fra oss. Og sa at, nei da, dere tjener for mye penger. For mye penger. Ja, altså, dere truer Stavanger Aftenblads eksistens, sa de. Ja, men hva så da? Kanskje Aftenbladet begynner å sette ned reklameprisene sine til et fornuftig nivå, sånn at alle kunne ha råd til reklame. Altså, på RTV så gjorde vi det nemlig. Vi hadde reklamepriser som gjorde at alle hadde råd til reklame. Og dermed så ble vi selvfølgelig en torn i øyet på Stavanger Aftenblad. Og det var vel egentlig derfor at det oppstod denne korrupte organisasjonen bestående av Stavanger Aftenblad, Gunnar Haugland, Jostein Solan og sjefen var jo Åse Kleveland da. Det var i huset, var kulturminister, så gjorde det der mulig. Så resten er historie. Jeg har lyst til å si noe mer. Men la meg nå se på historien. Se hva vi har gått glipp av i Stavanger de siste 20 årene. Altså, faren tar politikerne. De er ikke til å stole på. Og så nå våkner Norge til sinnssyke diesel- og bensinpriser. Det skal vi se på. Så hvis du har sett denne her nå, så spol frem 11 minutter. If you don't have any art, you're pretty much lost. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres da. Hvis vi ikke får konsesjonen vår ganske fort nå, så er det jo ikke noe annet å gjøre enn å begynne med piratvirksomhet igjen. Et godt sted ligger høyt og har utsikt til mange potensielle seere. Vi står over for en mobil sender. Da har vi jo et lite problem da. Og da kan det bli aktuelt, vil jeg tippe på, i ekstreme tilfeller, og tilkalle forsterkninger. Det var jo sånn vi jobbet under krigen også, for å finne disse her sabotørene. Lik så viktig som plasseringen høyde, er det vel egentlig også å Ja, det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Det ideelle sendestedet, det har mange flyktveier og ligger høyt og flykt. Det jeg tenkte vi skal kjøre nå, det har ikke det, så det er sikkert ikke redusert. Altså, jeg går jo i fengsel for mine meninger om nødvendig, da. Jeg gjør det. Jeg er villig til å benytte meg av piratsendinger som jeg gjorde for 18 år siden. Politiet Stavanger pågrep i går kveld 4 mennesker mistenkt for å drive med ulovlige radiosendinger. Sendingene som pågikk i hele går forstyrret blant annet instrumentene på Solan Lufthavn.
Det er grunnlovens paragraf 100 som helt tydelig slår fast at det skal være ytringsfrihet i Norge. Og det er ikke mulig for meg å få ytre meg noen plass. Rett nok så får jeg lov å si dette inn i dette kameraet her. Men det er også første gang jeg får lov å snakke til et kamera på over 2 år, faktisk. Det er jo selvfølgelig umulig for hver mann å ha sin egen TV-kanal, for at du skal jo fylle den sendetiden med programmer da. Og derfor oppretter vi ETV. Alle som kom til ETV med programmer, de fikk disse programmene sendte. Omtrent etter modell fra amerikansk Access-TV. God ettermiddag, her er lørdagen 900 beltevognen. Er vi? Vi pleier å si det sånn. Velkommen til en velfortjent hvil, ETV. Da er det veldig greit for folk som gjerne bare lager et program i uken, eller kanskje de har laget et program i året, å kunne gå en plass og få sendt det programmet, uten selv å måtte søke konsesjon. Evangeliesenter tror jeg sevner ETV veldig mye. De har gitt skriftlig uttalelse for at man faktisk har reddet en del liv gjennom våre sendinger. Det er jo disse programmer vi har sendt da, men uten ETV så hadde de aldri blitt sendt. Og folk som da har tenkt å begå selvmord, har da ved 2 anledninger, sier de, ombestemt seg etter å ha sett programmene på ETV. En tilflukt for den utslåtte evangeliesenteret. Vi har mottatt en veldig respons på det. Folk som har sitt program fra Evangeliesenter TV, og folk som er i nød, har rusproblem, trenger hjelp, som ikke har kjent til oss faktisk, men de har blitt kjent med oss med gjennom ETV. Og da er vi jo veldig takknemlige hvis vi kan få sende dette gratis, sånn at vi når folk som er i nød. Det er jo det vi ønsker. Vi ønsker jo ikke å være på TV for vår egen skyld, for oss å si det sånn. Her inne, her har det skjedd mye galskap, kan du få. Her har vi hatt et helt band, hele ingenting hadde vi her. Hele bandet med instrumenter, og vi gjorde en 3-kameraproduksjon, så det var 3 kameramann i dette lille lokalet her. Det er en belastning at min seriøsitet skal bli redusert på grunn av at jeg sender programmer som andre har lagt. På grunn av at jeg velger å sende programmer, for det om vi velger en annen kvalitetsstandard enn det NRK gjør. Vi kan lage gode ting hvis vi først vil, men det vil helst stort sett at vi ikke vil lage sånne dynamiske 3-sekunders klipp. Vi vil ha litt lange klipp, vi vil at folk skal få lov å snakke ut. Vi vil ikke klippe sånn sannheten, vi vil at folk skal få snakke til punktum og få utdypet sannheten. Og da blir det gjerne litt langt, men det er bedre det enn at du sitter med 30 sekunder med løgn. Vi søkte jo konsesjon umiddelbart etter at vi ble fratatt den gamle. Og vi har purret noen ganger, sist gang for over 1 år siden. Jeg har ringt en del ganger, og da kommer aldri noe svar fra Statens medieforvaltning. Så de trenerer saken og nekter å besvare telefonen. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Sa at nå skal det kun være 1 lokal-TV i hver region. Og da søkte TV Vest, som hadde gått konkurs tidligere, i motsetning til ETV, som hadde en relativt sunn økonomi. Det er da selve senderen, som nå tilkobler et vanlig og billig superværskamera. Det er for at den totale verdien skal være veldig begrenset, hvis noe udemokratisk skulle skje.
hvis plutselig TV Vest begynte å stille seg åpen til å motta innslag fra absolutt alle, at til og med jeg kunne komme med der med en tape og få den sendt, så tror jeg nok at interessen min for å drive og kjempe mot monopolene ville være veldig redusert. Så mye gammel teip å gå gjennom og sortere og katalogisere at det er helt utrolig. Pluss at vi produserer jo en del innslag fremdeles. Først og fremst for amerikansk TV. Det meste vi produserer nå blir bare vist i statene. En av de som har fått eksportert litt, og er jo flamme rundt en tid. Den er da, dette er fra Aftenbladet, og det er VG. Og Rogalands Avis. Det er suksess i USA. Millioner har sett flammehunden Kid. Nå gjenstår det bare å slå på. Slå på strømmen på videospilleren. Og slå på strømmen på senderen. Så kan vi starte et program som han vil stille inn etter. Det var NRK, nei det var TV 2. Det var TV Norge, og der er TV. Ja, det kribler jo alltid litt i magen. Det medfører jo alltid en viss risiko å sende pirat TV. Så det er klart, jeg har jo alltid en viss nervøsitet for at noen skal komme og kjøre opp veien her, da. Nei, ytringsfrihet er for viktig til at du ikke skal ta sjansen. Og jeg synes jo at offeret er ikke så stort, da. Og det er litt slit, altså. Det er klart det er en belastning, men sånn, i forhold til utbytte så er ikke offeret for stort. Straffen er ikke streng, men bøten er høye. Så er det sant. Men så er det jo dette her med at vi skal følge våre lands lover. Men så vet jeg fra Bibelen at det hendte at disiplene også brøt loven. Og når fariserene skulle ta dem, så forsvarte Jesus dem. Så jeg går ut ifra at hvis jeg skulle bli fengslet, at Amnesty International har tenkt å engasjere seg i den saken, så jeg regner ikke med at de blir sittende inne i fengsel så veldig lenge. Men tar gjerne sjansen. Nei, Erna sin tale i går, den var bare grusomme. Altså, om at det liksom skal være fornuftig og så starte noe selv. Altså, starter du noe selv, så får du bare helvete med politikerne som vil forby virksomheten din. Sånn er det. Og nå har jo da Norge nettopp våknet opp til den nye virkeligheten. Med bensinpriser på hva det var de sa. Jeg hadde tenkt å skrive det ned. 17 kroner for vanlig bensin, altså sånn standardpris da, det må være mandagsmorgen det, så det blir han vel gjerne 20 kroner på søndag, nei motsatt, sånn søndagskveld så er han vel gjerne nede i det, men han må jo da starte på ca. 20 kroner for år. Det der er hedenskap altså, Gustav, du får si det du. Og det er hedenskap, hedenskap fullt ut. Så er det noen som klager på at det er for lite TV-fotball. Ja, du sa at TV 2 skal vise mindre fotball, og det er noen som trekte på det. Altså, det er en ting der er alt for mye av på TV, så er det vel fotball? Ærlig talt. Det er kultur dere får lide av. Det er for kultur dere får lide av på TV.
Jeg vet ikke om NRK TV har et eneste kulturprogram i det hele tatt. De har et på radioen så grytidlig på morgenen at det rett og slett er latterlig. Altså når folk har det travelt, skal komme seg på jobben, har kunne tenkt seg å hørt litt sånn konsentrerte nyheter, sånn at du får vite hva som har skjedd i verden. Hei, da har de en halve time med kulturnytt på radio. Jeg liker veldig godt kulturnytt på radio, men sendetiden er helt sinnssyk, for da skal de sende nyheter. Men altså, TV... Jeg tror ikke det er et eneste kulturprogram på TV. De hadde et kulturminutt med en innvandrer for noen år siden. Det var det sånn 5 eller 10 minutter. Men det har de sluttet med. Jeg vet ikke hva jeg skal si. Jeg begynner å bli mektig drittlei, rett og slett. Denne kampen mot politikerne, som vi ikke kan vinne. Altså, hvis vi hadde fått konsesjonen vår nå, hva skulle vi gjort med det? Hæ? Hva skulle vi gjort med det? I dag? Jeg tror det hadde vært litt for sent, altså. Men vi ville jo gjerne at vi prinsipielt får konsesjonen vår tilbake, og at TV Vest mystes inn, sånn at rettferdigheten kan skje. Og at alle kan få konsesjon. Men vi har blitt for gamle. Vi har blitt utbrente. Det er vel rett og slett tilfelle å si at Åse Kleveland har ødelagt mitt liv. Hun har i hvert fall tatt de siste 20 årene fra meg. Det har bare vært... Tror du det er en dag jeg ikke har tenkt på dette her? Farenskapet. Tror du det er en eneste dag jeg ikke har tenkt på det? Og tror du at vi fikk noe krisehjelp når Åse Kleveland ødela livene våre? I dag får du krisehjelp for alt. Bare en liten trafikkulykke, så er det krisehjelp. Mens vi som ble ranet for hele livet vårt, vi fikk ikke tilbud om en dritt. Det sto ikke engang noe om de avisene. Stavanger Aftenblad har alltid vært min fiende, så kunne jeg ikke forvente det, men det sto ikke noe i Rogalands avis heller, altså. Og jeg hadde litt mer tro på at Nærheimen i alle fall skulle skrive noe. Men han ringte og sa, beklager, men jeg har tatt meg jobb, deltidsjobb i TV Vest, jeg skal ha et filmprogram der, så jeg tør ikke hjelpe dere. Ok, du ringte og du innrømte det. Du har i hvert fall skrevet den beste artiklen noen har skrevet om ETV. Så du er en helt uansett du om du har hatt program på TV Vest. Men jeg likte ikke det, altså. Jeg gjorde ikke det. Jeg vet da faen hva vi skal gjøre. Kanskje vi bare skal ta med denne nyttårshilsen fra i går. Jeg vet ikke om det er vitsig med noen nyttårshilsen. Altså, mens jeg sitter og leser dette her nå, så kan det skje en muslimsk terroraksjon. Altså, de har truet med så mye terroraksjoner i denne jævla muslimen at det er helt sykt. Så det er så ønsket noen at noen du ikke har tro på. Jeg har ikke tro på at 2017 kommer til å bli noe bra år. Jeg tror det kommer til å bli et jævlig år, enda verre enn 2016. Og nå er det snart tid til å markere jubileet for Charlie Hebdo. Og tror du muslimene har lyst til å gjøre noe den dagen? Jeg er sikker på at de har lyst til å gjøre noe den dagen. Det kommer til å bli et lite helvete. Men jeg håper jeg tar feil. Godt nyttår. På vegne av meg selv,
og på vegne av ETV ønsker alle venner og tilhengere et riktig godt nytt år. If you don't have any art, you're pretty much lost. Dette med parkering er i Norge en ganske, skal man si, sinnssyk ting. For eksempel i Østre bydel i Stavanger, på Storhaug, der bygger de og bygger de og bygger de og bygger de. Hundrevis, tusenvis av nye boliger. Men bygger de ut parkeringsplasser som alle kan få parkere? Nei. Og hva skjer i Norge hvis du parkerer litt kreativt? Du får bot med en gang. I Norge er, altså, purken er rett og slett bare ute på faenskap. Altså, selv om du ikke hindrer noen, så de elsker å gi deg bot. De gir penger til statskassen. Altså, det er så helt sinnssykt det som foregår i Norge. Altså, ikke bygger de parkeringsplasser, og hvis du får parkert, så får du bot. Sånn er det ikke i Spania. Jeg skal love deg det. Skal vi se på et par eksempler? Vi starter med denne stankoen som ligger nesten opp med aludara, eller aludei, som vi visst har lært det skal uttale oss. Den gule bilen har parkert for å handle røyk. Den Cruzcampo-bilen har parkert for å levere varer. Såkalt spansk dobbeltparkering. Som dere ser, så kommer alle bilene forbi uten noe problem. Så hvorfor i all verden skal dette være noe problem? I Norge hadde du fått bot. Så vi er tilbake igjen i rundkjøringen vår. Her er det også en estanko. De selger vel kanskje mest røyk i hele byen, tenker jeg. Og det gjør de på grunn av at de har gode parkeringsforhold. De har denne svære tofelts rundkjøringen. Og da er selvfølgelig det ytre feltet helt ideelt for parkering. Det skulle bare mangle. Altså, hva er vitsen med å ha to felter i en rundkjøring hvis du ikke skal bruke det ytterste feltet til parkeringsfelt? Det er etablert over hele Spania. Pyrken gjør det, alle gjør det. Det er sånn du parkerer i Norge, i Spania. I Norge, derimot, hadde du gjort det, så hadde du fått bot med en gang. Altså, i Norge så får du bot selv om du ikke hindrer noen. Bare for rett og slett, rent prinsipielt. Pyrken i Norge vil ikke at det skal være kjekt å bo i Norge. Har de sjans til å ta deg? Gi deg en bot, så får du en bot. Det er ingen medfølelse der i gården. I Spania der bruker de fornuften og ser om det går an å komme seg forbi. Og hvis du ikke hindrer trafikken alt for mye, du kan faktisk hindre den litt, så er det greit. Og hvorfor skal ikke det samme være gjeldende i Norge? Altså, se her. Det står parkerte biler overalt i rundkjøringen. Og trafikken går sin vante gang. Det er ingen problemer. Ingen problemer. Nei, nå må Norge ta og slutte å terrorisere. Det må bygges ut parkeringsplasser også i Norge. Det er jo helt sykt. Spesielt i Østre bydel i Stavanger. Der bygger de og bygger de hus, men ikke en eneste parkeringsplass. Det er virkelig, virkelig dårlig gjort, synes jeg. Nei, la meg innføre det spanske parkeringssystemet. Parker hvor du vil, så lenge du ikke blokkerer trafikken helt.